Tor Lange, du vender hjem til klubben du startet din karriere i. Du har spilt 20 fotball, nå er det tilbake til voksenfotballen i Stabæk. Hvordan kjennes det? Kjennes veldig bra. Det har vært noen hektiske dager siste uka, men nå er det deilig å endelig få ting på plass. Så signere papirene i stad, og så klar til første trening om en halvtimes tid. Hva er ditt forhold til Stabæk fotball? Jeg har jo et veldig sterkt forhold til Stabæk fotball. Jeg har jo sittet på stadion her siden jeg var helt liten og spilt superfotball, ungdomsfotball og var med på opprykket i 2013. Før det kanskje ikke var helt min tid i klubben, hvor jeg kanskje ikke var helt klar nok. Vært rundt omkring i første divisjon i Norge, før jeg dro til Danmark og senest i Horsens i Danmark. Og signerer nå en toårs avtale. Hva skal være ditt bidrag for at vi skal nok en gang rykke opp, da? Mitt bidrag skal vel være erfaring, da. Jeg er ikke mange i den troppen her som har like mange førstevisjonskamper som meg, tipper jeg. Men også altså, høyt nivå, venstre fot, og ja, bidra med alt det jeg kan, både på og utenpå banen. Hvilken posisjon er du aller, aller best? Hvilken posisjon er aller, aller best? Det er ikke godt å si egentlig, men jeg liker meg best i forsvaret og på venstresiden. Om det er på en venstre midtstopperplass eller venstre wingback, der kan jeg spille begge deler, men... Erik, er du enig i den vurderingen? Han er veldig solid i begge posisjoner. Det er godt for oss å ha noe å velge mellom. Enig? Enig. Ja. Du, hva ser du på veien videre her nå? Jeg tenker det blir veldig spennende år. Det er jo, har jeg ikke pratet med Erik om ambisjoner enda, men jeg regner med at vi skal rett opp i Eliteserien. Og det har ikke kommet hit for å tape fotballkamper, så jeg regner med at det blir kjempemye gode opplevelser. Sist jeg var med på et opprykk, så var det fantastisk stemning i troppen, og masse seire, og det hele endte med en gigantisk fest. Så vi satser på noe av det samme igjen. Du, hva skal være ditt bidrag også liksom inn i troppen og litt mer sånn inn i garderoben her? Nå er jeg jo en litt mer erfaren og eldre herre enn jeg var da jeg var her sist. Og jeg håper å kunne bidra på en så god som måte som mulig. Vi har jo spilt med både Morten Skjønsberg, som har vært i klubben tidligere, og også hatt Tom Stenvold som trener, og de begge to mennesker først og fremst som man har sett veldig opp til, og hvis jeg kan være en brøk del av det de har vært, så blir jeg stolt av meg selv. Veldig bra. Masse lykke til. Tusen.